Jeg hadde lyst til å komme opp her og se på dette prosjektet, fordi at det spektakulært og ambisiøst. Vi vil komme inn her som nasjon, forskernasjon, og finne ut mer om isen, om polområdene, sånn at vi kan forutsi mer hva som kommer til å skje I fremtiden, både med dette området I Arktis, men også med hele klimaet vårt. Jeg har invitert med kronprinsparet fordi at de veldig opptatt av hva som skjer rundt forskning på klima. Og du får jo ikke noen bedre innsikt I det enn å komme opp her til Landsø som ligger fryst inn I isen I 83 grader nord og treffe forskere som så dedikerte og det å se det med egne øyne. Hvis havet påvirker isen, atmosfære påvirker isen, isen påvirker havet og motsatt. Og det vi ser her veldig tydelig, det veldig lagdelt. Spesielt I Arktis det veldig store forskjeller på de ulike vannmassene. Så vi har et kaldt lag på toppen rett under isen, på cirka minus 1,8 grader. Og under det så ligger et varmere lag med det som vi kaller Atlanterhavsvann. Og det rett og slett restene etter Golfstrømmen som strømte opp langs Norge. Heldigvis flyter vi jo godt med disse raktene. Hvis vi skulle dette ned I, så har vi disse sikkerhetslinene. Du har ikke falt ned så ofte enda? Ikke så ofte. Du har falt ned I. Nei, jeg We use these vacuum cleaners. This is a suction pump. It has an engine inside, and then goes water in here, comes back out here, and then we have a filter inside, so you can collect all the animals that sit underneath. So you go underneath with this one, and then vacuum up the animals. Det ganske spesielt å se, spesielt på disse dykkerne våre som hopper ut I dette iskalde vannet og går da 1,5 meter under isen, og så det går ned gjennom 1,5 meter dyp is, og så under der, og der det, nede det helt mørkt, og så tar de prøver av de dyrene som lever I vannet her. For meg så det en fantastisk bragd I seg selv, og det at de greier å forske under sånne forhold, så det utrolig å få lov til å, bare få lov til å se og å være med på å oppleve. Så jeg har stor respekt for det forskningsarbeidet som gjøres her. Ja, altså vi har jo vær og temperatur. Det vi godt forberedt på. Vi har isbjørn, det må vi ta hensyn til. Det vi så godt forberedt på. Det som spesielt med flytende havis, at det veldig mye dynamikk. Altså isen beveger seg. Og du vet aldri hvordan dette vil endre de daglige forholdene. Altså vi har is som sprekker opp sånn at vi får åpne råker. Vi har is som skrur. Sånn at det kan være en utfordring. Hvis vi får sprekker isen og den sprekker opp, eller vi får skruing I isen, og det fare for personellet. Det kan også være isbjørn noen ganger. Så trekker vi folk inn på fartøyet. Og så monitorerer vi situasjonen, og om nødvendig så evakuerer vi utstyr fra isen. Men normalt sett så vil vi etter en kort stund være tilbake på isen og jobbe. Some people they use rope, but cable ties are more convenient. Close. 3, 2, 1. Woo! Oh. Nice. Very good. Perfect. You guys can stay on. Utrolig flott å ha vært med I dag også og se på og få snakket med de forskerne, spesielt etterpå nå med middagen, så vi har lært masse nytt. Det har virkelig vært en stor opplevelse for oss begge to, tror jeg.